Den neste øvelsen på programmet er markløft med kettlebell. I stedet for å bare bruke stang, så kan vi bruke denne kula. Så Martha har stilt seg i en god posisjon med beina. Kanskje du skal ta det litt bredere, en liten centimeter bredere. Der ja. Sett ovenfra, ser vi at kula er midt mellom beina. På linje med det vi kaller for fotgropa, altså innsvingen på foten. Det som er fordelen med å bruke kettlebell til fordel for en stang, det er at hvis vi nå ser at Martha tar tak på kula, der, så har hun hendene på innsida av knærne, og det gjør at hun må holde knærne ute. Ofte når folk tar markløft, så ser vi at knærne kommer inn, så det slipper vi nå. Sett fra sida, bare ta tak der, så har vi en fin svei på ryggen. Hun kunne kanskje sett knærne litt lengre bak, men ser hun litt stram i hamstring, så får hun ikke knærne bak. Men det er greit nok, så vi gjør sånn som dette. Hvis hun løfter opp, der, strekker ut hofta, strammer rumpa og setter kula ned. Og hvis vi gjør fem ganger til nå, der, løfter rett opp, rett ned, kontrollert, kjempebra.